Rådmann i Askim kommune, Toril Landstein, hva betyr kraftfestivalen for kraftkommunen Askim og regionen? Ja, jeg tror at kraftfestivalen betyr veldig mye. Jeg vet at kraftfestivalen betyr veldig mye for Askim kommune. Det er årets store begivenhet. Det har blitt en merkevare som er kjent langt utover kommunens grenser. Og det er helt klart at kraftfestivalen betyr mye også for regionen Indre Østfold. Så vi er kjempestolt av å være en kommune som har ildsjeler, som greier å stable på beina en festival av denne dimensjonen. Og i år er det spesielt gøy hvor dere har greid å kapre gullfuglen, vinneren av Melodi Grand Prix. Så det gleder vi oss veldig til. I og med at det er 15 år siden kraftfestivalen startet, og det har vært festival hvert eneste år i Askim i 15 år, så hadde det vært spennende om noen kunne kommet fra Oslo for å åpne denne festivalen. Jeg vet ikke om du vil oppfordre noen, rådmann Toril Landstein? Ja, det var vanskelig å ta på sparket. Jeg synes dere har veldig mye bra folk her i Askim, ja. Så det er klart, jeg pendler jo fra Oslo hver dag, og er jo Oslo-borger. Men hvem det er man skulle... Da måtte man jo gå høyt opp på toppen, og da vil jeg jo sende denne stafettpinnen videre til ordføreren. Med sine politiske kontakter, så kan det jo hende du hadde greid å få noen ut i denne vakre kommunen vår. Ja, jeg synes det har vært veldig flott om vi kunne fått Jens Stoltenberg til å komme og åpne denne 15 år. Og det er jo rett før valgkampen, midt i valgkampen, så... Så her har den gode muligheter til å profilere seg i Indre Østfold. Ja, det hadde vært morsomt også, i og med at Askim har Norges største vannkraftverk i en elv, så hadde det vært gøy. Ja, Askim er en stor bidragsyder når det gjelder kraft. Rein vannkraft, det produseres jo faktisk 2,5% av Norges kraft produseres rundt Askim. Så her er det store naturkrefter som suser forbi, så vi er virkelig en kraftkommune. Og helt til slutt, rådmann og ordfører, så håper jeg at dere kan gi en liten oppfordring til alle dem som har vært hvert eneste år på kraftfestivalen. For i år så er jo kraftfestivalen fra 12. til 16. august. Så kanskje dere har noen ord dere vil si til kraftpublikummet? Sørg for å legge sommerferien langt unna denne uka. Sørg for å kjøpe billetter. Vær aktiv, vær synlig i bybildet. Dette skal bli årets kraftfestival. Ja, jeg vil bare si, møt opp. Dette kan bli litt av en fest i Askim denne weekenden.